Da går vi to. Og det var en problemløseroppgave. Og først så skal de sette opp regnearkmodellen som brukes til å løse problemet. Og det som bare skal skrives inn, det er jo profitten og forbruket. Og her må det være obs på at de ikke faktisk skriver timer, men at de går inn på her på egen definert og legger det inn på den måten der. Hvis de bare skriver timer med bokstaver, så vil ikke Excel klare å regne med det. Det første de må gjøre er å lage et sånt oversiktlig oppsett. Og så må de legge inn formel for totalprofitt på den måten der. Så det er altså antall produsert ganger profitten for den, og antall produsert der ganger profitten for den. Og så må det også være formler for materialforbruket, som antall produsert ganger forbruket, pluss antall ganger produsert ganger forbruket igjen. Og det er likt nedover på alle de tre. Det står også at vi skal sørge for å beskytte modellen for utilsiktet endring. Det ser vi bort ifra, for du kan ikke bruke problemløs eller makro hvis arket er låst. Så det vil de ikke få spørsmål om på eksamen eventuelt. På B så skal de bruke problemløseren og løse problemet. Så må de først angi målceller, som er der de har skrevet formen for totalprofitt. Så må de angi om det er et maksimumsproblem eller minimumsproblem. Og her skal vi da maksimere profitten. Og så må de velge variabelcellene, og det er jo de antall produsert. Og så må vi ha begrensningene, og da må de sjekke om det er det et krav, eller er det noe de har tilgjengelig? Er det for eksempel et krav om at det skal brukes 200 pumper, så må det være større enn Avik. Men her er det altså tilgjengelig kapasitet det går på. Så da er alle mindre enn eller lik, og da kan de legges inn samtidig ved å bare markere på begge sider. Hvis de er forskjellige, så må de legge til 1 og 1. Ubegrensede variabler skal ikke være negativ, eller skal være ikke negativ, altså større enn lik 0. Og vi skal bruke LP simplex. Sånn der. Og på C så skulle de lage en makro på å knytte den til en knapp. Og her er det flere som har hatt problemer. Så når vi begynner med å gå på utvikle og trykke på registrere makro, og husk det navnet som står der, eventuelt det navnet de endrer det til. Og da registrerer en hva man skal gjøre, så går vi på data, problemløser og løs. OK. Utvikler og stopp registrering. Så går vi inn på den makroen vi laget, og for sikkerhets skyld trykker vi på steg inn i. Og da kommer vi hit, og det er her folk får den feilmeldingen. Sub not defined, eller hva det nå var. Når de får den, så må de gå og trykke på stopp, eller reset, står det der faktisk. Gå på tools og references, og sørg for at solveren er huket av. Og når det er gjort, så trykker de Ctrl S, eller trykker på lagre der, og lukker den. Så kan de for sikkerhets skyld prøve å noe dobbeltklikk da klikket på den, så da kjørte den. Jeg steg inn en gang til for å se om du får opp feilmeldingen. Og for å se om den fungerer, så endrer vi bare en av variablene til null. Og så
kjøre den. Og det fungerer. Og så legger vi til knapp. Vi fortsetter på utvikler. Legger til knapp under aktiv vekstkontroll. Det er litt annerledes hos Mac. Men dere skal også ha den aktiv vekstknappen. Velger hvor den skal være hen. Dobbeltrykker inn i, og så skriver vi navnet på den makroen som den knappen skal kjøre. Det kan også gjøres ved, på Mac så tror jeg de høyre klikker, og så står det tilknytt makro eller noe sånt her nede et sted. Så det var den. Det de også kan få, de kan få opp en feilmelding der det står at et eller annet med at det ikke er makroaktivert. Og da får de valg om å trykke på ja hvis du skal fortsette, men ikke lagre det som makro, eller trykke nei. Og så får de opp et vindu der de skal lagre det som makro. Og da, for til vanlig så lagrer det seg som Excel-arbeidsbok, men da skal de lagre det som makroaktivert Excel-arbeidsbok. Hvis ikke vil ikke makroen fungere. Det går på oppgave 3. At det var utleie av studentboliger med ettroms, dublett og kollektiv. Og hver boligtype har egen månedspris og et depositum som beregnes ut fra månedsprisen og faktor bestemt av bruker. Og studentene kan velge å ha inkludert strøm, eller møbler, eller parkering. Eller de kan ha ingen. Først på, skal du lage oppsettet, men først så skal vi beregne depositumet her. Og det er jo bare månedsprisen ganger den faktoren. Om det skal være 2 måneder depositum, 1,5 eller 3. Her så skulle det være mulig å velge en liste fra inndata der. Og i C4 skulle kun være mulig å velge av de der. Strøm, møblert, parkering og ingen. Merk forskjellen som står i oppgaven. For i C2 skal det kun være mulig å velge fra en liste med inndata fra E2 til E4. Det er her. Og i C4 skal det kun være mulig å velge fra en liste med tillegg, strøm, møblert, parkering, ingen. Og der står det legg inn data manuelt. Og hvis vi ser her, så er det skrevet inn der de lager liste. Skrevet inn med semikolon mellom. Mens her så er det valgt E2 til E4. Og i C7 så skal det kun være mulig å velge antall måneder, 3, 6, 9 eller 12. De skulle også legges inn manuelt. I C3 så skulle det være en formel som viser månedsprisen for valgt boligtype. Så hvis det er kollektiv så skal det koste så mye, og hvis det er dublett så skal det koste så mye for eksempel. Og da bruker vi fin rad. Med søkeverdien som er boligtypen, matrisen som er det her. Kan selvfølgelig stoppe matrisen her også, men og kolonneindeks 2, for du skal hente fra andre kolonne. Og så er det den siste der. Den søkeområdet usann. Altså det som gjør at vi får nøyaktig treff. Og det har med at de her ikke er skrevet alfabetisk, så gjør at det blir litt krøll hvis de ikke bruker den. Men det gjelder kun når de leter etter tekst, spesielt at de må huske på å ha den usann. Videre så skal de ha formel for å finne månedspris for valgt tillegg. Er det ingen tillegg, skal den være null. Altså hvis B4 er ingen, altså vilkåret er hvis
C4 lik ingen, så skal det være null. Og hvis det ikke ingen, så bruker vi fin rad, søker etter tillegget og i matrisen der, og henter ut fra kolonne 2, og igjen med usann der, for nøyaktig treff. Sånn at hvis jeg velger strøm nå, så får jeg opp 500, går jeg tilbake på ingen, så er det null igjen. Så skulle det brennes total månedspris, og det er pris per måned pluss tillegget. Og så i C8 skal det være en formel som viser depositumet for valgt boligtype. Og da er det igjen fin rad. Søk på boligtype i matrisa og kolonneindeks 4, fordi depositumet er i fjerde kolonne. Så er det totalsummen for hele leia. Og da er det jo depositumet først, pluss antall måneder ganger månedprisen. Videre så skulle det i det området der og det området der kunne være mulig å sette inn positive tall. Og det gjøres også på datavalidering. Så desimaltall større enn 0, da er det positive tall. Hvis de velger heltall, så kan de ikke noe, kan ikke parkering koste 75,50 for eksempel. Men det viktigste her er større enn 0. Og brukeren skal ha mulighet til å endre månedspris for bolig og tillagene og depositumsfaktoren. Tillagene skal ha mulighet til å velge alternativ i de listene der. Så da markerer vi de områdene, høyreklikket, formater og på beskyttelse. Og sørger for at den der er blank, at den ikke er huket av. Og så beskytt arket med kode 1, 2, 3. Og da vil det ikke gå an å skrive noe der, men jeg kan endre faktoren der til 3, for eksempel. Og kan også fortsatt velge tillegg. Så var det oppgave 4. Og som flere av dere har skjønt, så gjelder den oppgaven meg og min nye bruktbil. Med min dårlige fantasi så er det veldig vanskelig å komme på ting og lage eksamensoppgaver om. De får oppgitt at det er et annuitetslån. Renta er 5,35% ved lånets start. Det er betaling hver måned, altså det er 12 terminer i året. Nedbetalingstid er 5 år. Og i tillegg, noe vi ikke lærer i finansen, for eksempel, så er det termingebyr på 95 kroner per termin. Og antall terminer, nedbetalingstid og termingebyr antas å være faste størrelser. Det gjelder for så vidt også rent. Da. Så står det at de skal lage et oppsett for alle 60 terminene og sette inn riktig formel for betalingsplan i ja, nå står det fra A11 da, men det blir jo litt feil, men B11 til helt ned hit på G70. Så står det noen hint. Bruk en lik avdrag for å regne terminbeløpet. Og det kan vi jo gjerne gjøre i egen celle oppi her. Men det er da altså først renta som er renta per år delt på antall terminer i året.
Det er veldig viktig å huske på hvis det er flere terminer per år, så må du huske å dele på antall terminer i året. Så er det antall utbetalinger som er terminer i året ganger antall år. Og så er det nåverdien, som er 63,330. Da hadde jeg ikke skrevet i oppgaven, men det står jo på det bildet. Og så setter vi minus foran, for hvis vi bare tar en lik avdrag, så vil det bli en negativ tall. I og med at Excel tolker det som en kostnad. Og da når de har den, så først så anbefaler... Ja, jeg skriver den siste. Men det går an å skrive inn formlene først. Hvis de skal kopiere den formelen videre nedover, så er det viktig å låse alle de her. Slik. Når de bruker noen celler herifra, så låser de dem for dem. Skal ikke flytte på seg på en måte. Og så står det videre at renta regnes ut fra restgjeld forrige termin. Så renta blir da i termin 1 blir da restgjelda for termin 0 som da er startbeløpet ganger renta som da blir rente per år delt på antall terminer. Og likevel da i termin 2 så blir det da restgjeld fra termin 1 ganger renta. Så hvis de har den formen å låse B3 og B4 så kopierer vi den nedover. Avdraget er terminbeløp minus renta. Og så har vi også termingebyr som er like det der. Og så er det terminbeløp inkludert gebyret, det man faktisk må betale. Og det er terminbeløp inkludert gebyr, det sier seg jo selv. Og restgjelder da kan enkelt regnes som restgjeld forrige termin minus avdrag. Eventuelt restgjeld minus det der, pluss gebyret og renta. Det er flere måter å komme frem til det rette svaret der på. Og så står det på det siste punktet der at fylle ut terminnummerne først, altså 0-60. For da dobbeltklikker vi bare på formen, og så fyller den seg opp helt ned. I stedet for at de er nødt til å dra. Det gjelder for alle. På den måten der. På rad 71 så skulle du summere terminbeløpet, summere rentene og avdragene, og terminbeløpet inkludert gebyr. Og så skulle lage en sensitivitetsanalyse. Og da begynner de først med å skrive, jeg kan vise det her nå, skrive inn de prosentene, rente og terminbeløp. Sånn. Det er det terminbeløpet vi har nå. Så markerer vi det området der. Går på data, hva skjer hvis analyse og datatabell. Og på innsetningscellet kolonne, fordi vi har renta som en kolonne, altså nedover. Så velger vi B3. Og da fyller resten seg inn. Sånn. Og det var Excel-oppgavene, altså oppgave 2, 3 og 4.